Velkommen til Minimed 780G-opplæringen. I denne delen skal vi snakke om hvordan du angir en bolus i SmartGuard-funksjonen. Når du skal angi en bolusdose i SmartGuard-funksjonen, bruker du hurtigtasten til bolusvisard. Hvis du har målt en blodsukkerverdi innen de 12 siste minuttene, vil blodsukkerverdien vises i pumpens display. Nå vil du se sensorglukoseverdi. Du angir karbohydratene du skal spise. Du bekrefter, og pumpen justerer eventuelt dosen hvis det er nødvendig, og du trykker på OK for å tilføre bolus. Du kan stoppe en bolusdose i SmartGuard-funksjonen på akkurat samme måte som du gjør i manuell modus.